Somber Ancient Dragon smittningsnamn. Ja, vi kan fylla den. Men jag kan få den trillesom till Nilouti. Som är den högsta på den. Dearest Mikala, you must abide alone a while. Welcome, honored guest, to the birthplace of our dynasty. Ska han nog kasta sol här på dort.
O horn-decked beast from higher sphere delivered. Take root inside the tower sculpted keepers. And perched within, we beg of thee, rise. Det ser jeg jo. Det var nesten, men nesten ikke godt nok. Det var gøy. Det er gøy på sånn, altså. Bossen her er vanskelig. Ja? Vent da. We'll be right back.
veux pas. Oui. Grado.
blade once more. Unbound. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. Be Elden Lord yet. Tante på Chili-restaurangen, og jeg har ikke litt på mange. Cannot kill a god.
drepte han. Det var lett. Men den neste bossen ikke så lett. Men kanskje med den der... De tornestikkerne jeg har hørt. Jeg er straks ved siste boss. Den er siste nå. Eller Elden Ring. Nei, jeg er straks rett ved siste boss. Jeg har en boss før det. Han er en harding han også. Godfrey. Horrox, jeg vet ikke hva det heter. Andre point. Se om jeg klarer å ta den. Han er Elden Lord. A long while, Morgoth. Long and hard didst thou fight, tarnished warrior, spurned by the grace of gold. Be assured, the Elden Ring resteth close at hand. Men jeg kan ikke ta siste bossen helt annet. Alas, I am returned. To be granted audience once more. Upon my name as Godfrey, the first Elden Lord.
I've given thee courtesy enough. Righteous Horaloo. Siste bossen enda, men jeg gikk å ta han igjen da. Men det er Horrocks, eller Horaloo, is defeated.